Mange barneleker er jo laget av plast. Spikker du leker selv? Samboeren min har faktisk spikket litt på hytta. Så det ligger noen greier der som ikke er så mye i bruk. Men nei, vi kjøper mye brukt faktisk. Bruker Finn.no mye, arve en del. Prøver å rullere på leker. Hvis naboen har en gøy leke, så bytter vi leker. Og da når de får det tilbake, så er det helt nytt igjen etterpå. Det er magisk. Plastleker, det kan jo være så mangt. Det finnes gode plastleker også. For eksempel så leker jo ungene mine med min gamle Lego og Playmo og trives veldig godt med det. Og så prøver vi å ikke være for tydelig i vår anti-Barbie-propaganda hjemmefra, for det er vi redd for at det kommer til å ha en motsatt effekt, at ungene begynner å forgude Barbie fordi de vet at mamma og pappa hater det. Jeg kunne egentlig også ønske meg at det var mye mer barneleker som ikke var laget av plast. Når det havner i naturen, så er det skikkelig drit å komme inn i dyrene og alt livet i havet. Og så er det jo også ofte miljøgifter i plast. Hvis du der hjemme sitter og tenker, har du lyst til å spikke leker, gjør det, så kjøper jeg det av deg.